Da vil jeg ønske velkommen til Ingunn Foss og Hans Fredrik Grøvan, som begge er aktuelle for Stortinget til høsten. Og kjære Hans Fredrik, Ingunn, velkommen skal dere være. Takk for det. Har dere tid til å gjøre noe annet enn å drive valgkamp nå i sommer? For min del så har det vært jobbing for fullt i det selskapet List & Nyskaping som er ansatt i helt frem til nå, faktisk slutten av denne uka. Men fra neste uka så blir det ferie og politikk på fulltid for min del. Ja, og jeg har akkurat kommet tilbake igjen fra en sånn drøy 2 ukers tur til Afrika, der jeg har vært i Tanzania og besøkt datteren min som er sykepleier på et sykehus der. Så nå jobber jeg litt nå, og for under litt så blir det kanskje litt ferie, og så blir det fullt trøkk fra 10. august når det er valgkampåpning. Du, Ingunn Foss, du har vært ordfører i Lyngdal siden 2007, stemmer det? Ja. Og du har vært en veldig populær ordfører. Hvorfor tror du at du har blitt sånn en populær ordfører for Lyngdal sin befolkning? Ja, nei, det er vanskelig å svare på, i hvert fall selv. Og nå vet en jo ikke sånn sett hvor populær en er til enhver tid. Det som du vel refererer til er vel valgresultatet på nesten 50% av velgermassen bak seg. Så er det klart at det er jo, ja, som jeg sa, litt vanskelig å vite hvor det er. Mye har gått bra i Lyngdal, og det er mye godt drive, så den populariteten tror jeg absolutt at jeg må dele både med egne partifeller og andre. Og det er en veldig god ting med Lyngdal, at det er så mange gode krefter som spiller sammen for å få til ting. Og da tror jeg det kanskje kan ha påvirket populariteten. Og så prøver en jo så godt en kan å være folkelig og høre på folk og ta problemene på alvor og gjøre noe med dem og følge opp. Og det tror jeg kanskje blir lagt merke til. Ja. Hans Fredrik, du har jo vært ordfører i Lyngdal tidligere. Hva tror du er forskjellen med å være lokalpolitiker og stortingspolitiker? Hva er den største forskjellen? Det er klart at som lokalpolitiker så får du veldig stor befatning med mange saksområder. Du blir en sånn allrounder, treffer mye folk hvor de har et engasjement på ulike saksområder som angår de på forskjellige måter. Blir veldig godt kjent med politikerne du skal jobbe sammen med og har en administrasjon tett innpå det, i hvert fall som ordfører. Stortingspolitiker, så tror jeg nok at den blir kanskje litt mer spesialisert, litt ut ifra hvilken komité en lander i. Litt mer overordnet spørsmål, som kanskje ikke alltid sånn i utgangspunktet angår enkeltpersoner, sånn som lokalpolitikken gjør. Samtidig så håper jeg også at en skal få være med og tilrettelegge for en bedre hverdag for flere mennesker som stortingspolitiker. Det er min motivasjon utifra mitt politiske ståsted. Og ikke minst gjøre en jobb for landsdelen, som helt klart har noen utfordringer som trenger å tilrettelegges på en enda bedre måte fremover. Mm. Ingunn Foss, du kom jo etter alle solemerker inn på Stortinget til høsten. Har det alltid vært en drøm for deg, dette her? Nei, det har aldri vært en drøm, holdt det på å si, for meg. Altså, jeg har jo vært politisk aktiv nå i 10 år, og jeg hadde ikke den gang tenkt å engasjere meg i politikken da heller. Utfordringer kom, og jeg sa ja til det, og har jo aldri angret på det. Og så har mulighetene bytt seg i forhold til å ta steg opp på nasjonalt nivå. Og i dag så ser jeg, det er jo av og til sånn at jeg må klype meg i armen og lure liksom på hva det egentlig som skjedde. Sånn at jeg synes jeg har vært privilegiert som får de mulighetene som jeg får med å jobbe for samfunnet på den måten som en gjør når en er politisk aktiv. Så jeg ser på dette som et steg videre i min politiske karriere, og ser veldig frem til å spesialisere meg inn forbi et område i forhold til det som Hans Fredrik var inne på, at den er generalister og er på et veldig breit spekter av fagområder. Så
For 10 år siden så var dette en veldig fremmed tanke for min del, og i dag er den høyst reell, og det er jeg veldig glad for. Hans Fredrik, er du urolig for at du skal komme inn på Stortinget høsten? Jeg tror vi har gode sjanser. Vi har en lang, god tradisjon når det gjelder KrF i Vest-Agder. Jeg tror at vi har gode muligheter. Alt tyder på det. Men som jeg sier, valg er valg. Så en skal ikke ta noe for gitt. Så vi trenger å bruke tid til å komme ut med det gode budskapet. Og komme i kontakt med folk og få presentert det vi står for. Så vi vil bruke tida godt fremover. Hans Fredrik, hva er ditt råd til Ingunn foran høstens valgkamp? Jeg synes Ingunn er veldig flink til å kommunisere med vanlige folk. Jeg vil i hvert fall ha gitt henne som råd at hun skal fortsette med det. Og så håper jeg både hun og jeg selv kan være opptatt av å få fram eget partis program og ikke kritisere alle andre. Jeg føler vi har litt for mye av det i valgkampen. Så det er vel egentlig mitt råd. Og Ingunn, hva er ditt råd til Hans Fredrik? Ja, jeg er forsiktig med å gi andre råd. Det tenker jeg nok at Hans Fredrik klarer veldig godt selv i forhold til sin bakgrunn og rutine med en valgkamp og med i det hele tatt politikk. Men jeg er veldig enig i det som han sier i forhold til å snakke om sin egen politikk. I vårt demokrati så er det veldig flott at vi kan ha forskjellige partier og forskjellige syn på ting, og skal ha respekt for det. Og så synes jeg at å snakke om sine egne løsninger på en grei måte er veldig grei for velgeren da, å kunne ta stilling til hvem jeg er mest enig med og hvem vil jeg stemme på. Så det synes jeg også er veldig viktig. Og så er jo Hans Fredrik og meg i den samme borgerlige blokken som ønsker en ny regjering, sånn at jeg er opptatt av at alle de borgerlige partiene kan framstå med en styringsevne som, eller framstår sånn at befolkningen ser at denne koalisjonen er styringsdyktig for en ny regjering for landet. Hans Fredrik, hvilke stortingskomité ønsker du å komme inn i? Hvilke sak er det du brenner ekstra for? Det er jo to saksområder som jeg er veldig opptatt av blant flere. Det ene er jo familiepolitikken, som er KrFs varemerke nummer én. Gi familien litt mer tid til å kunne være sammen, voksne og barn. Det er et viktig område. Og når det gjelder landsdelen her, så er det jo ikke tvil om at transport- og kommunikasjonskomiteen er det som frister mest. Her har vi store utfordringer, veldig lyst til å gjøre noe for landsdelen som kan være med og gi et ytterligere løft og knytte region, distrikt, byer sammen, tilrettelegge bedre for næringslivet, være med og gjøre Sørlandet til et attraktivt sted for næringslivsetablering og for folk flest å bo, bedre livskvaliteten. Det handler blant annet veiutbygging om. Og du, Ingunn, hvilke saker du brenner mest for, og hvilke komiteer kunne du ha tenkt deg? Ja, altså som sagt så er jo generalister når han er vært på det kommunale området, og det er jo veldig mange saksfelt som er interessante. Jeg er veldig opptatt av skole og utdanning, jeg er opptatt av næringspolitikk, og alle er jo opptatt av samferdsel. Der vil jo de fleste nye politikere inn i den komiteen. Og så vet den at det er en ganske stor kabal som skal gå opp for å få fordelt folk på komiteer, så det vil jeg ha respekt for. Det som jeg tenker med en ny Agderbenk er at hvis den kan klare å spre seg på litt forskjellige komiteer, så er det en styrke for landsdelen i forhold til å kunne være på de sakene som handler om forskjellige områder som er viktige for landsdelen. Nå må jo dere flytte til Oslo. Hva kommer dere til å savne mest av denne her flotte byen vår, Lyngdal? Ja, jeg tenker, altså for det første så skyver det litt foran med det at jeg på en måte skal flytte til Oslo. Jeg tenker at det blir en sånn pendlertilværelse der en reiser inn på mandag og kanskje kommer hjem torsdag eller fredag. Og at det å komme til Lyngdal er som å
komme til en oase i tilværelsen. Det ser jeg bare hvis jeg inne i Oslo nå, og ser hvor mye folk og støy og sånn det der. Så Oslo selvfølgelig en veldig flott plass med veldig mange muligheter, og mye skjer der. Men det utrolig godt å komme hjem igjen til roen og freden, og kunne bevege seg litt mer fritt enn det jeg føler jeg kan i storbyen. Så jeg vet nok helt sikkert at jeg kommer til å savne mange av de kvalitetene som Lyngdal har, men ser på det som en sånn litt frem og tilbake, og at heimplassen absolutt er Lyngdal, fordi om en skal jobbe på Stortinget. For min del så vil det være viktig å ha begge beina plantet godt i Lyngdal og landsdelen som en kommer ifra, hvis en kommer på Stortinget. Det er for denne landsdelen skal kjempe, prøve å finne bedre løsninger, og i tillegg til de sakene som vi er opptatt av i Kristelig Folkeparti, de kristne verdisakene. Så det å være sammen med folk, det å være en del av det miljøet som en har vært i, holde kontakten, være hyppig her nede, det vil være en høyt prioritert oppgave for min del. Og så bruker en selvfølgelig Stortinget til å være med og bygge landet, gode løsninger for landet, og skape de relasjonene mellom politikere og politiske partier som gjør at du kan få flertall for de beste løsningene. Kjære Ingunn, kjære Hans Fredrik, dere må begge ha lykke til, og vi håper selvfølgelig i hele Lyngdal at dere kommer begge inn på Stortinget. Så vil vi i Lyngdalsavis ønske dere fremdeles en god sommer. Tusen takk for det.